Hei, velkommen til en ny video på YouTube-kanalen min. I dag er det første video på min nye serie. Det kalles Fortnite-myter. Og der jeg skal gjøre, og så en ting, er at dere skal sende en video til meg. Og jeg skal, nei, ikke video, men kommentar til meg. Hvis dere skulle ha sendt, er det mulig å vinne uten våpen, så sender dere det. Og så viser jeg dere i neste video. Så det gjør jeg cirka en gang i uken. Så dere må skrive i kommentarfeltet, så kan vi bare starte. Er det mulig å finne tre scars i et hus? Jeg fant denne videoen på YouTube, og han her fant tre scars i et hus. Og han er i Pleasant Park. Han var oppe, så prøvde han å lute resten av huset, han hadde sap og sånn. Men når han går ned, fant han AR og ting. Og så når han går inn her, finner han skiste. Og så får han en til scar, to scars, og når han er ferdig med å lute dette her, så går han snart opp til og så en skiste, og så får han, dere får se egentlig hva dere får, hva han får. Han går opp her, opp helt, så han ødelegger her, går for skisten, og så hva er det han finner? Så han ødelegger det der, så finner han en til scar. Helt sjukt, jeg skjønner ikke hvordan den videoen ble ute, men ja, sånn, det går an i hvert fall. Kan man vinne Fortnite uten våpen? Her fant jeg en video, eller ikke video, men en sånn klipp av noen som vinner Fortnite uten våpen. Jeg så hele filmen, men jeg kunne ikke legge hele filmen inn i videoen, for den hadde blitt alt for lang. Så jeg måtte bare ta bildet og vise dem, men det er ekte, og det går an å vinne uten våpen. Man må trappe seg sånn, men man kan vinne uten våpen, faktisk. Så, nå går vi til neste myt. Kan man komme opp i level 100? Ja, det er mulig å komme opp i level 100. Han har YouTuberen, Grimms, gjorde det på en av sine livestreamer. Han kom opp i level 100, og det er maks. Og jeg tror det var bare level 90, men kanskje man kan komme opp i level mer senere. Og det var alle tre mytene for i dag. For å stoppe videoen, legge en like og abonner. Og skriv igjen myter i beskrivelsen som dere har lyst til at dere skal vite om Fortnite. Hva som helst egentlig. Så vi ses i neste video. Ha det!